Indiske myndigheter har gitt ut en video som viser siste livstegn fra en gruppe klatrere som omkom på Himalaya. Klatrerne var fra England, USA, Australia og India, ifølge BBC. Gruppen skulle ta seg til topps på Indias nest høyeste fjell, Nanda Devi, da kontakten ble brutt 26. mai i år. I alt 7 lik ble funnet, men den britiske fjellguiden Martin Moran er fortsatt savnet. Kameraet med den aktuelle videoen ble funnet begravd i snøen nær de døde kroppene. Det kan ha vært gruppens vekt som utløste et skred, mener politiet. Videoen brukes nå til å analysere hva som har gått galt.